Ja, bror. Det er sånn som da som heter Titamim. Begge to. Ja, det kan han svare inn sånn. Noen av dere to vet hvorfor Israel skyter bomber og dreper folk i Palestina. Hvorfor de gjør det? Ja. Titamim kan svare inn sånn. Vakter. Vet, må vi litt. Kan dere slå den der av? Bare slå den av. Skru den helt av. Han skal svare på et spørsmål. Så det her er selvfølgelig det spørsmålet du spør. Jeg er ikke noen politiker eller noe sånt som jeg kan svare på det fra et politisk perspektiv, men det jeg har i hvert fall lært er at du er på slutten av 1800-tallet, så kom det en mann som heter Theodor Herzl, og han ville gjenoppleve den sionistiske, eller det med at de var de utvalgte menneskene her på jorda. Og han begynte med den sionistiske bevegelsen her på jordkloden for første gang. Og subhanallah, i en veldig, veldig, veldig kort tid så fikk de innvilget alle sine ønsker, fordi de ville ha det hellige landet, og så de på seg selv til å være de utvalgte menneskene fra Allah subhanahu wa ta'ala. Så når første verdenskrig tok sted, så fikk de ikke noe. Andre verdenskrig, jødene ble kastet bort og forfulgt og oppsøkt og drept overalt. Og det som skjer er at de får Bladford, liksom, avtalen, hvor de skal dra mot det hellige landet. Og Palestina, subhanallah, muslimer var egentlig de eneste som tok dem imot, hvis man går tilbake til historien. Og til og med her i Vesten, ok, nå, gutter, følg med. Jeg står ferdig. Legg bort alt av mobil og sånt. Dere må vite historien av islam, og det er veldig viktig at vi lærer dette her. Så det som skjer er at det er kun muslimer som egentlig tok imot jødene. Det er ingen andre som på en måte ville ta dem imot. De var statsløse, de hadde ikke et eneste hjem, de hadde ingenting å gjøre her, liksom. Og etter at de for første gang ble kastet ut fra det hellige landet, så gikk de bare reiste rundt her i Vesten. Kongene ga dem jordstykke, de måtte jobbe. I det fruktene var på plass, så kongen tok både jorda og fruktene og kastet de bort neste land. Det var sånn de jødene levde her på jorda. Helt i denne bevegelsen av Theodor Herzl dukker opp, og så han ser på seg selv til å være lederen for de utvalgte menneskene, og da føler de at de er fortjent å gå tilbake til det hellige landet og ta over hellige landet. Og til og med her i Vesten, de måtte finne løsninger for å gi jødene rettigheter. Det fantes ikke rettigheter for jøder her, i Norge til og med. Det fantes null rettigheter for jødene under 2. verdenskrig. Det er ikke 100 år siden engang. I Kristiansand sentrum, jødene eide butikker, men i det 2. verdenskrig begynner og tyskerne kommer til Norge, de tar over alt av eiendommene jødene hadde, og de bildene fortsatt finnes i arkivet i Kristiansand. Jeg har vært der og sett hvordan de ble forfulgt, hvordan de ble oppsøkt, hvordan de ble på en måte sendt i eksil eller til konsentrasjonsleirene. Og subhanallah, de ble behandlet på den verste måten noen gang. Ja. Av hvem? Av muslimer? Nei. Av ikke muslimer. Av kristne. Ikke sant? Det er mange som selvfølgelig vil ikke akseptere det, eller noen vil ikke lære at det. Noen vil ikke akseptere. Fordi dette er den sanne historien. Men subhanallah, det som skjer er at muslimene tar dem imot. Muslimene gir dem et hjem. Muslimene gir dem land. Muslimene gir dem opphold. Og hva er det de begynner å gjøre? De begynner litt og litt å snikke seg frem. Nå skal vi ta litt over her, litt over der, litt over her, litt over der. Helt til at de begynner å ta over hele Palestina. Og det var, jeg glemmer det aldri, subhanallah, den ene tanten som mange har sikkert sett på sosiale medier. Hvor den soldaten står foran en gammel kvinne, og hun sier til han at hva er det du vil, liksom? Bare meg alene er mye eldre enn den staten du på en måte lever for. Du har ikke levd 100 år engang, liksom, eller 80 år. Jeg er 80 og noen år, som han. Så det er ikke 100 år engang. Og de har gjort så mye korrupsjon her på jorda. De har drept så mange uskyldige.
har gjort så mye korrupsjon her på jorda. De har drept så mange uskyldige mennesker. De har ikke et eneste bevis på at det de påstår at Hamas har gjort siden oktober har skjedd. De har ikke et eneste bevis på at det der har skjedd. Og vi muslimer, vi tar sterkt avstand fra all form for urett eller drap av sivile mennesker. Det er ikke noe som er tillatt i islam. Men når de har drept folk i snart 70 år, 80 år, hva er det de skal forvente? At folk skal bare sitte til dem og åpne dørene sine og si til dem, kom inn, vær så god, drep flere av oss. Det skjer aldri. Og det som er på en måte skikkelig overraskende for meg, det er at når folk her i Vesten begynte å si, ja, du kan dem Hamas, og det var sånn typisk, 2-3 måneder, det var det eneste spørsmålet hver eneste muslim sikkert fikk. 7. oktober, det er det alt handler om. Men før det, før 7. oktober, det fantes ingenting. Det samme som at du ser på en serie fra 7. sesongen, liksom, men du vet ikke hva som har skjedd i 6 andre tidligere sesongene. Så de var klare over at det som skulle skje. Og det har kommet veldig mye annet hemmelige info, liksom, data fram, på at de var klare på at noe sånt skulle skje. Men de gjorde ingenting. De selv åpnet alt for at de skulle komme inn. Så Allahu alam, men det er urett det som skjer. Men det er en ting vi må huske, at Allah subhanahu wa ta'ala har lovet muslimer seier. Om hele verden hadde samlet seg, om hele verden hadde samlet seg for å stoppe det der, det hadde aldri skjedd. Når Allah subhanahu wa ta'ala har lovet noe skal skje, det skjer. Og da kan du gå til suratul Isra, der kapittel nummer 17 i Koran, og bare begynne å lese fra vers nummer 2, 3, 4, 5, videre, og se hva Allah subhanahu wa ta'ala sier. Ja, bror, jeg tar han først. Nei, så jeg har flytt. Jeg tror ikke det måtte være så mye, men jødene, de har jo vel i deres egen bok, så skulle jo store at Mohammed skulle komme, men de ville jo ikke tro på det. Han skulle komme. Han som kommer etter meg, han skal ikke tale fra seg selv. Han skal tale direkte fra Gud. Og han som kommer etter meg, de sier at det er en ånd, men en ånd kan du ikke snakke, ikke sant, så må jeg ha vært et menneske. Han sier at han som kommer etter meg, hør du, han som kommer etter meg, han skal fortelle dere alt i detaljer. Snakker ikke fra seg selv, men snakker direkte fra Gud, Mohammed sallallahu alaihi wa sallam. Ikke bare det. Men han skal fortelle dere alt i detaljer. Er Koranen en bok i detaljer? Ja. Hadis og Koran sammen. Er det detaljer om paradiset? Ja. Om helvete? Ja. Om graven? Ja. Om Yom al-Qiyama? Ja. Takk. Og så, vel... Nå hadde jeg glemt hva jeg skulle si. Bare ta en sjans. Jeg brøllet. Vi må avslutte nå snart. Det synes jeg spørsmålet var sånn jeg ville si. Om den israel. Da har jeg sett en... Ja, det er mye som faktisk, bror. Men jeg tenker, er det noen som har noe islamsk relatert spørsmål, så kan dere spørre Tamim før vi drar, inshallah. For nå vi tenker å bare avslutte livesendingen, og vi tenker å avslutte... Det er greit. Ja. Vi ønsker å... Vi skal være her til iftar, inshallah, sammen med våre vakre brødre og søsken. Men vi ønsker å takke...